huset her er, som mange av dere kanskje vet, blogger, forbilde, businesswoman, hata, elska, mange forskjellige ting. Men jeg er også akkurat liket med enhver person som ser på dette, forbruker. Jeg visste ikke at palmolje egentlig var en greie før jeg helt tilfeldig fikk tips om det fra en bloggleser som var sånn, kanskje du burde sjekke litt opp i godteri du spiser, for det inneholder veldig mye palmolje. Og brått så var jeg kastet inn i en debatt mot Freya, mot store ledere med masse markedsstrategier bak seg, så at lille meg skulle forsvare uttalelsene mine mot palmolje. Da visste jeg ikke så mye, og siden det har jeg snublet og gjort mange feil. Men det jeg gjorde var at jeg ble litt mer bevisst. Og ble jeg litt mer bevisst, så ble følgerne mine litt mer bevisst. Forbrukerne ble det. Og nå har det vist seg at det faktisk funker. Nå har Rema tatt ansvar og laget egne påskeegg uten palmolje. Og det er helt fantastisk, fordi de andre påskeeggene har masse palmolje i seg. Palmolje i seg selv er ikke så ille, men det at industrien pressetter billigst mulig palmolje, den palmoljen vi har her, er den billige palmoljen. Og akkurat nå så finnes det ingenting som heter bærekraftig palmolje. Regnskogen står for ikke bare lufta vi puster, for det virker det som om folk kanskje ikke bryr seg om, men også et stort mangfold av dyrearter og menneskeliv. Og forsvinner den, forsvinner de også. Jeg tenkte at dere kunne være med meg i morgen her og sjekke, for da skal jeg i butikken og vise dere hvordan man kan se hvordan produkter som har palmolje i seg av matvarer, og hvordan som ikke har det.